Hei folkens, så skal vi være tilbake som jeg sa. I dag, nå kommer jeg level 250. Tenk sikkert at det er kanskje veldig spesielt. Men jeg har akkurat funnet ut vitsen med bannere for leveler. Fordi man får banner hver 50. level. Ikke hver 100. level. Hvis jeg går i lokkeren her, jeg har gjort denne videoen en gang før, men så var det for lite plass, så den ble sleit av. Ok. Den her får jeg level 100, level 150, level 200, og level 250. Så, ja. Det er det når jeg endelig funnet ut. At jeg trenger å gjøre er å drepe en gnom. Så får jeg 25.000 XP. Den er... Her! Den er der. Jeg tror kanskje jeg går på Fort Crumpet nå, for jeg har bare ødelagt gnomer på Fort Crumpet. Ja, men forrige match så gikk jeg til Camp Cod. Det var dritmange folk som dro dit, og jeg fikk ikke noe, så da var jeg. Og så gikk det tom på plass, men ja, nå skal vi gå inn i solomatch og dra til Fort Crumpet i stedet for Camp Cod, fordi det er ikke like populært. Og la oss ødelegge en gnom. Kommer level 250 og får den banneren. Banneren. Nå er jeg på battle. Bussen. Men siden jeg er lenger unna, vet du hva? Jeg drar til Fort Crumpet uansett. Det er her. Så skal jeg ødelegge og drepe. Hva? Bestemme meg. Jeg skal bestemme meg. Og det er ødelegge. Spiller noen pickaxe eller våpen. Jeg kan ikke komme lenger ned. Her er gnomen. Her er gnomen som får meg level 250. 3, 2, 1. Boom. Level 250. Level 250. Det er altså så ditt. Ny banner. Let's go. Her er det flere. Her er det dritmange gnomer. Jeg skal bare ødelegge det for å ødelegge for de andre. Da. Jeg skal slutte med det nå, men... Det er dritmange gnomer her. Nå brukte jeg opp alt matsene mine. Nå, så søt på... Jeg tok faktisk veldig mye av livet mine. Wasted Banders for 4 liv, det drikte jeg i. Så ja. Let us dø. Etter at de tar den kiste her. Jeg spør det ut også. Ja, nå skal jeg skaffe litt mer mats og dø. Jeg miner en vegg, og nå skal jeg dø. Og det tre, da. Nå skal jeg dø. Farvel, verden! I øverste hjørnet er det ikke oppdatert, men nederst venstre er det. See you later. Alligator. Håper ikke han får kille. Jeg kom på 69. plass. Hvis du skjønner vitsen, så skjønner du den. Hvis du ikke skjønner den, så skjønner du den ikke. Men, la oss gå tilbake og ta på glø. Den ikke funker, så funker det ikke. Så da får jeg bare gå tilbake og se. Hva som skjer? Se at vi får den. Jeg skal ikke sette på noen pause nå. Jeg er sikkert langt borte, så jeg prater litt høyere. Snart kommer Midas full gull med alle dansene mine. Den gleder jeg meg veldig til. Det var sarkastisk, fordi det er veldig kjedelig å gjøre det, men jeg gjør det uansett. Der ja. Ja, der er jeg. Jeg har ikke fått banneren.
Yeah. Jeg skal drepe 15 gnomer. Det skal ikke så mye sånn egentlig. Og så får jeg 55.000 XP, det er digg. Men takk for å se på videoen. Vet. Her er banneret mitt. Se her nå. Level 100, 150, 200, 250. Det er altså veldig bra. Takk for at du så på denne videoen. Abonner deg, kast. Takk for at du så på denne videoen. Abonner deg, like, jeg vil se dere. I neste episode. Ha det. Hula på kjæven! Hula! Hula på kjæven. Du ser feil henne som bare... Hallo! Hei! Hello! Min! Min! Level 250. Oh yeah. Oh yeah. Det banner også. Peace. Out, Salskrem. Salskrem logo. Bra. Oppi skrev! Her er det her for det, jeg har litt vibak.